Där är kontingen. Håll stopp! Litt for lang den for Mustafa Hassan. Fra nummer 4 Kim Skogsrud. Nummer 5 Tom Skogsrud. Tvillingpar i forsvaret for seg da sånn. Kim opp mot Hassan. Dårlig adresse på den. Der har du rom! Kommer alt å få lagt inn. En av dem mulig plopper den greit. Altas første visitt inn i Scheids 16 meter. Kunne vært farlig den. Vinner ballen til Mesut Khan, som ikke får kontroll. Scheid fortsetter inn i feltet. Og det offside. Kim Skogsrud ut på høyre kanten. Mann inn. Ny mann fra Grorud. Som par andre nye signeringer til Nordlys 28-lag også her. Sånn som Mesut Khan her, nummer 21. Felix Eldar! Spiller seg fint ut der Alta. Mener han går på ballen der, Kim Skogsrud. Det mener ikke dommeren. Da har du frispark. Så lukt litt breiere.
0-0 altså. 5 minutter, cirka. Det er to over. Ja, riktig. Ja. Ingen store muligheter ennå I denne treningskampen på Nordre Åsen. Ut fra Sami, lang ball opp. Keeper avklarer første omgang. Sami. Kom inn. Bra gjort av Hassan. Hassan bryter tilbake og forsøker å sette I gang et angrep, men Scheid overtar ballen igjen. Se der I forsvaret av Altas nummer 16. Felix Lennaro! Felix Lennaro! Da var det igjennom. Skuddet. Der kommer skuddet. Ja. Bruk på mulighet for Alta. Gikk et par meter over den, men det en god mulighet. Åtte minutter og 0-0. Ut fra Scheids nye keeper av året, Adrian Møller fra Lyn. Han en god sesong for Lyn I fjor. Kunne ha endt med opprykk til PostNord, men Korsvoll satt en stopper for det I siste kamp. Og de klarte 2-2. Med seier der så hadde Lyn rykket opp. Lister ball inn og stopper til Alta der. Kommer det inn en utpassning? Ja, der har vi Skogsrud. Langt opp mot Kahn. Bra spill av Alta. Den siste tredjedelen som ikke sitter helt. Prøver seg med langball. Vinner Josef. Skogsrud. Tom, nummer 5. Får den videre. Nei, ut til innkast for seg. Til Nunes som offside. Den
Mangler litt på 1000, men. Nunez header inn i midten til Khan, som ikke går på det løpet der. Han bryter seg med Khan. Der da. Og der er det 1-0. 1-0 ved Tønsberg-Andresen. Fint mål det. Litt svagt forsvarsspill av Alta. Og Scheid leder 1-0. Spilt nærmere 11 minutter. Kan dessverre ikke tilby noen repriser her. Så de som vil se det målet om igjen får kikke inn på Scheids Facebook eller nettsider i morgen. Da kommer denne og kanskje flere skåringer der i høydepunkter. Sint her. Kommer han til en nå. Vi klarer å få til en utlengning. Ha rett i keeper. Og farlig utkast der fra Møller. Og det ligger han til et Adrian! Kort, er det? Ja, men hva er poenget? Ro ned, siden var der. Nå er vi Kim og Tom Skogsrud. Ikke helt fornøyd med keeper Adrians aksjon der, utkastet. Forståelig nok. Fin ball over til Mustafa Hassan, som ikke rakk den krosseren. Ja, farlig bak der igjen fra Alta. Tatt seg ut med ny forsvarsbrøler og ny skjeidskåring. Presser Alta høyt nå. Finner ikke helt ut av Scheids forsjekking her. Så det heter på hockeyspråket. Du ser, vi som har et innkast her.
håper seg på å vinne ballen igjen her, liksom. Spiller med høy risiko bak, og der mister de igjen. Ja, høyre! Høyre! Skjøyda har festet et godt grep på denne treningskampen nå. Leder 1-0 ved denne spilleren, Jesper Andresen. Han spiller til Manin, som spiller til Nunez, som spiller videre til... Prøver å legge inn der. Vinner Scheid alle duellene her, altså. Yusuf. Kim Skogsrud. Og Sami. Bryter igjen. Dårlig passning der av Manin. Mesut Khan vinner ballen foran skuttet. Spiller ut til... Ja! Der er det 2-0. Og det er Johannes Nunez. Som får en passning fra... Er det Hassan der inne? Det står 2-0. Spilt nærmere 17 minutter. Nå står 2-0 på Nordåsen i den treningskampen. Aggressive her også, og det er spill på nesten en banehalvdel nå. Ok, flytt etter da. Skal vi se om Alta kan få til noe. Keeper klarer ut. Bra der av Bojang. Sulaiman Bojang. Lillebror til Jibril Bojang, som kjenner han. Spilte også i Scheid. Gikk til utlandet og har vært innom andre norske eliteserieklubber etterkant. Ut på kanten, der er Bojang igjen og fraklart. Langt over til Nunez, som prøver å finne... Mesut Khan er fremme. Og Khan igjen. Grorud ervervelsen. Grorud inn i feltet. Ja, Scheid vinner ballen tilbake, altså. Atta sliter voldsomt med å... Over Scheid fra livet her. Kjør igjen! Snart 20 minutter nå. 2-0 står det altså til Scheid i denne treningskampen. Det skal være frispark til Josef. Tilbake ved Johannes Nunez. Inn i feltet, og keeper mister. Jesper Andresen
Vinner ballen, men mister den igjen. Scheid overtar igjen. Svagt av Josef, men skogs rydder opp. Ja, tilbake til Møller. Svagt utspill her av Adrian Møller. Nunes opp til Kahn, som ikke får den ut av den. Ja, forsvarsspill her alt da. Så kommer det en svak passning tilbake, og Scheid overtar igjen. Bygger opp på høyre kanten. Mye skjer der ute. Innlegget. Og forsøker skudd der Andresen, men det går himmelhøyt over. Skikkelig ryggsekk var det fra Henning Tesper Andresen der. Til Scheid altså. Legger inn. Ja, nesten så Andresen får gjort noe med den. Bra tenkt der av Nunes. Der sitter du litt høyere inn. Der må du litt lavere og ut. På baksiden, på denne siden. Det er halvspilt første omgang. Scheid leder 2-0. Den banen er alt for lang for Hassan. På høyre kanten. Får lagt inn da. Skubber unna av Nunes der, men får lagt inn i feltet. Det er Brinemann vinker. Ballen har vært over dørlinja. Dørlinja, ikke dørlinja. Som noen har en tendens til å si. Litt svake utspill og utspark nå, og utkast Adrian Møller i dag. Håper at det er kulla som er årsaken her, at han har litt lite å gjøre i denne kampen. Det er Scheid som har dominert. Passning, og Scheid kan overta. Kommer Bojang flott over til Hassan. Kjør igjen!
Og altså skipper skipper den lett. Hei, kom igjen. Kom Scheid med mange mann. Litt å slappe skrekken. Kommer Alta igjen. Den ikke ute, nei. Og det utspill til Stentommer. Nunes, hvis dere to i press, pass på at det litt dypt. Han går av begge to. Hvis dere har en meter, så har du en. Altså, litt mindre ihop. Det dypte mellom dere to. Så ikke presse på videre innkastet. Veldig hissig presse Scheid når Alta prøver å spille seg ut. Det har vært i hele kampen. Ja, Scheid mister til bakken til Skogsrud. Legger inn. Ja. Der har du fin brekker på det, men Andresen gikk på et bra løp der. Over da, over da! Ja, mister Alta igjen. Kommer Scheid. Den hender på Ratata der for Hassan. Ja, enkelt for keeper. Jager Nunes den. Vi omringet av tre Scheid-spillere, men kom seg greit unna situasjonen der som Alta-spilleren. Det ender som regel der på 16-meteren. Vinner de, men litt for røft på Andresen, og det blir fritt for Scheid. Vi passerer nå rundt 30 minutter, og det 2-0 til hjemmelaget. Etter skåringer av Tjemsmar Andresen og Johannes Nunes. Offside der Mesut Khan løp bare ut av offside når passningen kom. Kunne tatt et bueløp og blitt en farlig mulighet til det. Han har vært litt mer på hugget der. Her på ørekanten. Den går ut til spill fra mål.
snø sakte men sikkert. Det skal komme litt grann snø ut på kvelden. Ikke den helt store mengden antagelig. Vann inn. Ja, litt for langt for Nunes. Hei! Hei! Det der må vi være oppe! Hei! Det der situasjonen er ikke like! Vann inn. Timbo Yang som ut til Mustafa Hassan. Skal han få lagt inn. Innlegget fra Boyang. Ja, det var farlig den. Det en kontering som stoppes. Al-Sami. Ja, det frispark til Alta. Og det vel et gult kort også. Bokan. Nei, han får ikke. Jo, han får det. Uenig i det kortet der Mesut Khan, men jeg tror kanskje dommeren hadde sitt på det tørre der. Ja, da går du opp. Går du ut igjen, Bjørn? Går du ut igjen? Gjør du plass? Ja, sånn. Da sliter fælt med å få spilt seg ut her altså. Spiller ute i midten, der kommer det skjeispillere en masse. Vann det! Der er du! Sånn der får vi det. Kommer de om midtbanen og blir stoppet der av Moa. Vann inn. Fælpassning som ender hos en Alta-spiller. Kaster seg, leder 2-0 her. Relativt sjansefattig har det vært. I disse vinterlige forholdene. Mye snø i Oslo. Skudd som skeiskeeper plukker lett. Ja, det var dristig der, ja. Flott tatt ned av Nunes, som mister ballen. Det innkast til Alta. Alta får en redusering før pause. Ser ikke sånn ut altså. Blir avklart hver gang. Og der får vel Nynes. Nei. Får ikke frispark der Nynes. Er det temperament på sidelinje her? Ja, dristig igjen av Altas forsvar, Scheid får skutt, og den redder keeper, men innlegget blir blokkert. Da kunne det stått 3-0.
Ingen tvil om at Scheid styrer denne kampen. Og fortsetter den gode fremgangen fra andre omgangen mot Moss sist, som de vant 3-1. Da stilte de med nesten det samme laget de gjør nå. Fortsetter også det gode spillet. Det corner det. Ja. Johannes Nunes tar corneren for Scheid. Farlig der. Og der det mål. Der det 3-0. Og hvem var det? Kan, Mesut Kan, inn i mølja der. Og det står 3-0. Alta fikk ikke avklart der, og Kan klinka den i goal. Hei! Det der går jeg ikke med på! To dueller på corner! Hei! Altas trener selvfølgelig misfornøyd med dette her. 3-0 altså. Det absolutt ikke ufortjent. Alta har dessverre skuffet i denne første gangen. Det må være lov å si det. Ja, strøyk ballen i kamera her. Det gikk greit. Inn i feltet. Tom Nesløft! Og den klarerer alle sammen til en corner. Vi nærmer oss 40 minutter. Her er Alta som 7 som tar den. Adrian Møller plukker den. Setter raskt i gang til Bojang. Skal vi se hva Scheid kan få til i denne kontringen her. Ja, bra. Inn i feltet og skyter over. Tom Nordli, kjent stil. Tror du kan gjøre kjerkassan? Ja, nå dribler de fælt bak der. Jeg lurer på hva Altas trener sier til laget sitt i pausen. Etter denne hvor Alta begredelige første gangen. Hold på å miste igjen. Nei, det er aggressiv og vinner duellene her. Nok en ballvinning der. Kommer seg ikke over midten altså. Snart 5 minutter igjen av første omgang. 3-0 til hjemmelaget. Tom Skogsrud.
Det overtar igjen. Andresen. Nunez. Josef. Over til Boyan. Skal han gå på skudd? Prøv å spille gjennom der, men det blir en corner. Corner ut av det. Litt mer presisjon der, så kunne det fort ha blitt veldig farlig. Og det Nunez som tar corneren igjen. Skal vi få en ny scoring på corner da, som vi stod. Heddes ut. Forsøker å drible der. Manin. Dårlig passning og Scheid får innkastet. Renno for pause. En kjølig Nordrolsen. 3-0 står det til seg. Og det frispark. Skikkelig skump på Yusuf der. Bengt Eriksen pleier å si at skump er lov, men nå ble det frispark. Scheidskeeper. Låsa kaste! Ei! Låsa kaste! Tidlig! Kjøys! Ikke så veldig mye som skjer i denne første gangen nå. Dommeren ser på klokka og vil nok blåse når Scheids keeper spiller ut. Nei. Ikke mange sekunder igjen nå. Før lagene går til en veldig fortjent en varmende pause. Da det pause her på Nordrossen. Scheid leder 3-0 over Alta. Og det var Henning Tønsberg-adressen, Johannes Nunez og Mesut Khan som sto for det. Vi kommer tilbake igjen i andre gang om 5 minutter. Ja, da vi tilbake igjen på Nordrossen. Det står 3-0 til hjemmelaget.
Og det har vært noen bytter. Det Hiksen, David Hiksen kommet inn for Mustafa Hassan I angrepet til Scheid. Vi har også fått inn Mats Andersen I midtforsvar I stedet for Ayub Alesami. Og Sian Pettersen kommet inn for Sulaiman Boyang. Det det vi kan se av bytter på Scheidaget. Stian Pettersen som har kommet inn for Scheid. Kommer fra KF1. Spennende å se hvordan denne omgangen forløper for Alta, som slet fælt I første omgang. Fikk tre I sekken. Bra der av tekniske Mohamanin. Stian Pettersen inn I feltet. Åh, kjempemulighet. Bra heading av Nunez. Keeper får så vidt fingrene på den, og det blir corner. Veldig nær 4-0 der. Og det Nunez som tar corneren. Scheid har også fått på nummer 15, Sander Flåte. På midtbanen. Oi, oi, oi. Smeller I videotårnet. Fra Mats Andersen mot Kahn. Flåte over til Hiksen. Kombinerer bra der Flåte og Hiksen. Skudd fra Flåte, like over. Brukbar mulighet. Og Scheid har åpnet best I denne omgangen. Fortsetter der de slapp I første. Spiller Alta. Stopper litt opp. Han bryter tilbake. Bra gjort av Sander Flåte. Kommer fra Egersund. Yeah.
Fortsett! Fortsett! Har fått på keeper også, Emil Fiskvik fra Skedsmo. Ja, fortsatt Erik på han! Passning av Kahn. Flåte flytter tilbake der. Kim Skogsrud. Igjen. Og det offside. Hei! Men laget går, så må vi dette med hele laget! Kom her nå! Kom! Dristig der, ja, dette vakkert. Skjer videre i ballen. Som de gjorde så mange ganger før i første gang. Det ble et forsøk for Holta der, som gjelder ingenting. Og Hiksen går i offside. Emil, har du flyttet inn i offside, eller? Her igjen. Andresen. Norskjeis keeper skyter en passning ut i midten. Hiksen. Spiller gjennom der. Flåte. Bra gjennomspill til Hiksen. Inn i feltet, og det corner for seg. Bra spill. Kims også inn på tribunen her. Ikke mange av dem, men teller på to ener, 10-12 stykker. Snart 10 minutter passeres. 3-0 til Skeid fortsatt. I det der frispark for Alta. Med nummer 7.
hennes utover. Hei! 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 Bra løst der av Kjøtt Svartfar. Good Alex! Heddingen inn til keeper var kald og rolig. Ja! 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 Spill av skjær nå. Junius på høyrekanten. Over til Flåte. Har kommet inn. Og det ny offside. Da skal gjøre et bytte. Inn nummer 26 og ut nummer 18. Sitter dessverre ikke med noen spillerliste her. Klager det. Altas lag. Fikk aldri noen liste fra klubben. Inside, Matt! Matt, come on in! Kommer inn I 16 meter. Blir presset ut, og det ender med en corner for bortlaget. Få en redusering her da, så det kan bli litt kamp igjen. Kommer den. Over alt og alle. Får headet, men den går over. Fortsatt 3-0. Hei, stå! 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 3-0! Hun ok! Andersen, langt over til Hiksen, som nok en gang går I offside. Nordli uenig I den avblåsningen. Mener at Hiksen ikke var offside I det banen ble slått. Og det offside nok en gang. Nunes og David! Hei! David! Nunes! Nunes! Ta de med fra så ikke offside da. Det en smal tre. Farlig der. Vinner tilbake. Kan det bli farlig? Ja, få frispark. Det Altas frispark der. David Hiksen var litt for rød for klippet på Altaspilleren.
hatt den beste sjansen I andre gang. Kunne fort ha økt til 4-0, men står fortsatt 3-0. Hiksten spiller nesten gjennom Nunes. Nå det ikke offside. Stikker gjennom... Og det tilbakespill. Blir det dømt der? Dømmer tilbakespill, og det sjelden å se. På femmeteren. Spillerne uenige. Mente at det var tilfellig at det drillet tilbake til keeper. Dette en stor mulighet for Seid. Vi får se den I reprise når vi får langt høydepunkter her. Da uenighet om hvor det skal tas hen. Alt av spillerne mener at ballen ble stoppet nede ved dørlinja, og det går dommeren med på, naturlig nok, for det var det som skjedde. Da det bare å flikke den ut til en helt umarkert Stian Pettersen som står på 16 meteren. Skal vi se om det det han gjør? Eller om han fyrer den inn I feltet? Hvordan løser Skogs ute her? Ja, det ble en heading som keeper redda. Egentlig greit. Alt slapp med skrekken. Tom Skogsrud bare vippet ned ballen opp motsatt, men der var, den var keeper med på. Og Scheide gjør et par bytter ut mål med mannen, som vi ser her. Inn med nummer 19, Hasse Nagic. Petr Kahn går ut. Og Bergersen kommer inn. Skogsrud ut. Tom Skogsrud ut. Og Jons Bergersen inn. Og Drinja Demai inn. Tre bytter der. For Scheid. Får vi se om det gjør store utslag I kampbildet her. Malta sliter fælt med å skape sjanser. Får skutt. Brukbart skudd, men meter til tide for Emil Kliskvik. Spilt cirka 18 minutter. 18-19 minutter av andre gang. 3-0 fortsatt. Fra
Scheisskeeper Fiskevik på den snødekte tribunen. Kommer Scheid Andresen, skyter, går like utenfor via keeper, og det er corner. Bra skudd det av Henning Tønsberg Andresen. Gikk for skudd der, langt hold. Han touchet bakken før keeper fikk en hånd på den. Felt igjen. Skjerm holder ballen ut til Nunez, som drar av en mann inn i feltet. Der da, Bergersen. Den er ikke ute, og Alta tar over. Farlig er presser høyt også nå. Lykkes bra med det i første omgang. Farlig den. Bra løpt og lagt inn der av Stian Pettersen. Hiksen presser. Ja, bra forsøk der, men den blir stoppet kontant. Andresen å få frispark, og det blir kort på nummer 7 på Alta. Kappens tredje gule, tror jeg. Ikke vært så veldig stygt spill i denne matchen, men noen etterslenger har det vært. Som har kvalifisert i gul kort. Pettersen opp til Godoy, som ikke er i offside. Helt over til Hiksen. Flotte. Vinner ballen. Kan alt det komme. Fremover, sier treneren til Alta, men de klarer det ikke. Scheid presser høyt, og der vinner Hiksen ballen, men mister den igjen.
Erik, det er Erik! Han klarer ikke å få bygget opp nå spillet, altså. Så det alt for hissig på grøten. Prøv på venstrekanten. Får ikke frispark, Skjær kan overta. Skal Nunes gå selv? Der jo ikke offside. Brynja Ademai. Ja. Innkast til Skjær. Til Nunes. Prøver seg på frekkis. Hadde et par tunneller i forhånd på Moss som var morsomme å se på. Nunes. Har selvtillit nå. Har du brukt snart to minutter på den kassa der? Bergersen. Fiksen som er teknisk god. Bergersen skal han få lagt inn av. Det gjør han. Ja! Offside igjen. For n-te gang. For Skeid. Sytten minutter passeres. 3-0. Ingen skåringer forløpig andre gang. Skeid har vært nærmest. Styrer kampen fullstendig. Ja, keeper med på den. Fra Ademai. Drenny Ademai. Farlig mulighet. Mats Andersen leder opp til Flåte som får frispark mot seg. Får til, ut til driblefanten Hiksen. Må legge inn av Hiksen. Skyter ballen over. Inn i feltet. Der da. Nei. Hva skjedde der? Blir knuffing i feltet. Mener du at Skeid-spilleren var litt for hissig på keeper der? Så som keeperen hadde ballen fast, og plutselig så var ballen løs igjen.
blir Nunes dyttet langt ut I snøfonna. Og får et frispark. Høy temperatur her nå. Tror ikke Alta-spilleren fornøyd med egen innsats I dag. Skapte veldig lite, fått veldig lite til. Mot et ganske så robust skjeddag. Ja, nesten for Flåte. Eller det Hassan Hagic, de veldig like når det gjelder hodeplaggene. Mister I ballen til Scheid. Der skal det være fire. Det det ikke. Mist der av Flotte. Kjempemulighet for Scheid til å gå opp til 4-0. Nummer 19 og innover 23. Så har jeg ikke lagoppstillingen til Alta. Kommer I vitter intern 23 der og fortsatt drister bak der Alta. Veldig nære på at Scheid kommer igjennom, men lykkes ikke. Bra, Magne! Ja. Treffer stolpen her. Bra, Fasma! Bra, bra, Magne! God sjanse. Det faktisk kampens beste sjanse for Alta. Godt skudd fra 16-meteren. Ser ut som han treffer stanga, eller man treffer ballen som ligger ved stanga. Cirka 10 minutter pluss tillegg igjen I denne treningskampen. Melda igjen!
avbryter Scheid ved Nunez. Presisjon der. Og der blir Hiksen dratt ned, og det skal være straffe. Den var rimelig klar. Da jeg spent på hvem som straffeskytter når David Havakoli ikke på laget for tiden. Operert I en skulder, så han ute på ubestemt tid. Og det Drenia de Mai som skal få æren. Skal han øke til 4-0 da? Det gjør han. Drenia de Mai. Øker til 4-0 for Scheid. Godt satt straffe det. Og Scheid skal gjøre et bytte her. Nordli vinker ut Kim Skogsrud. Og inn kommer en nummer 29. Det Matar Padro? Jeg tror det Matar Pa, som lillebror av Pamdoka, for de som kjenner han. Vi tar sjanse på det. Jeg var det ikke I spillelista mi, så vi får håpe det riktig. Der kommer Scheid igjen. Andersen måker den ut. Der det frispark. Inn I feltet. Går to spillere over ende. Inn I feltet. Ja, får noen sjanser der til å putte det her I alt da, men den gang ei. Må bli et trøstemål det da, her står det jo 4-0. Spilt. Hey!
Pettersen. Lang ball opp til Dristige. Hedder tilbake til keeper ut på 16 der. Tar seg god tid. Ja, der får han et frispark av meg. Blir hektet. Så godt det der. Satt inn filen opp på Saffe. Send den til Scheids tidligere trener Jon Adamai. Sett innkast Stia Pettersen. Og så Norwich. Andresen. Andersen. Over til Bergersen. Og Hiksen. Bra kombinasjoner fra seg der. Og der sitter fem. Der sitter fem. Flott spill fra på venstrekanten, og det 5-0. Og hvem futta der? Var det Nunez? Og det står 5-0 her på Nordre Åsen i kulla. En kamp å glede seg over for Scheids seire. Malta-laget har litt å jobbe med. Det jeg ikke tvil om. Bergersen. Kom i Hiksen, og det blir avblåst for offside. Dommeren må roge i midten litt her, og gir et gult kort til en autospiller. Litt ampert her nå på slutten. Ja, det ble drispakt her faktisk. Da vi på overtid. Det frisparket kommer. Blokkeres. Thank you.
Hei, sett opp den! Da er det bare å legge til for innbytte her. Ja, nesten. Og dommer blåser av. Og det ender 5-0 til Skeid over Alta i denne treningskampen. Og vi takker for oss her fra Skeid TV på Nordre Åsen, og ønsker alle en fortsatt hyggelig aften.